Hei sann! Mikkel i Building Point Skandinavia her. Er dere i gang med digitalisering, men bruker fortsatt 2D-tegninger og tommestokken på byggeplassen? Er du interessert å se hvor enkelt det er å gjøre ting mye raskere med digitale modeller og tegninger, gjøre jobben riktig hver gang, men samtidig også dokumentere hva du har gjort? Vel, følg med her. Vi skal gå gjennom hele arbeidsflyten med Trimble RI robotiserte totalstasjon og softwaren som følger med. Du behøver ikke å være landmåler for å bruke denne maskina. Du som utførende entreprenør er godt vant til å måle deg ut fra betongvegger, akser, aksekryss, punkter og alt annet som er satt ut av landmåler. Da drar man frem tommestokken, målebånd, krittsnora, måler 3 ganger og begynner installasjon. Du er jo vant til dette, men hvorfor er det verdt å vurdere å endre på det? Jo, det er det flere grunner til. Manuell oppmåling er tidskrevende og noen ganger anstrengende. Her er det store muligheter til ren økning i produktivitet. I tillegg til å gjøre jobben raskt, så må det også gjøres riktig. Med manuell oppmåling så blir det gjort målefeil noen ganger, og ofte oppdages disse for sent. Dette fører til økte kostnader, og skader jo også ryktet ditt som entreprenør. Alle prosjekter har endringer underveis som skaper merarbeid. Men det er ikke alltid lett å dokumentere at dette arbeidet er gjort. Dere har jo i dag i 99% av tilfellene tilgang på en god BIM-modell for bygget, men dere skriver kanskje fortsatt ut plantegninger i 2D som arbeidsgrunnlag og jobber ut fra det. 2D-tegninger er ofte veldig bra, men la oss se på hvordan man kan bruke det litt mer effektivt i digital form. Med Trimble RI og Feeling på tabletten så kan du ta med deg og bruke de digitale tegningene direkte ut i felt. Enten det er snakk om 2D-tegninger eller fullverdige 3D BIM-modeller. La oss se på et eksempel på hvordan dette kan gjøres. La oss si at du er rørlegger og skal ut på byggeplass for å sette ut og montere opp sprinkleranlegg. Du har med 3D BIM-modell pluss plantegninger. Vi skal først se hvordan du kan bruke 2D DVG-tegninger som underlag, eller eventuelt PDF om det er det du har. Og etterpå så tar vi et skritt videre og jobber direkte fra 3D-modellen. Vi tar det fra du drar hjemmefra, helt til du er ferdig med jobben. Vi skal se på følgende. Forberedelser du gjør på kontoret, hente inn dataunderlag du trenger, gå gjennom utstyr du skal ha med deg. På byggeplassen skal vi se på oppsett av totalstasjonen, innmåling og utsetting, altså selve jobben, rapportering og etterarbeid. Før du drar ut, må du ha kontroll på dataunderlaget. Enten du har det i Trimble Connect, eller SharePoint, eller hvor enn dere pleier å dele data. Du bør ha det klart for deg hvor du skal stille opp maskinen, og hva du skal stille den opp mot på byggeplassen. Det mest nøyaktige er jo så klart landmåleren sine kontrollpunkter, eller aksekryss, eller linjer. Alt som skal settes ut må defineres i Feeling-programvaren. Den beste måten å gjøre det på er i Feeling Office på PC-en direkte på kontoret. Du kan også gjøre det på Windows-tabletten som du har med deg på byggeplassen om du vil, og noen gjør faktisk bare det. Ok, da skal vi gå gjennom utstyret man trenger å ta med seg. Først og fremst så er det selve maskinen, Trimble RI, et batteri oppi her, 2 ekstra batterier i kassa. Vi har også tabletten. I tillegg til det så har vi batterilader, også ledning for å lade i bilen. Og til slutt så har vi prismen som går på prismestanga. Kofferten i seg selv er superrobust, og en trillekoffert. Så har vi trefoten, og vi har prismestanga med bipod for stabilitet. Først må du finne kontrollpunktene du skal sette maskinen opp mot. Deretter må du plassere maskinen sånn at maskinen ser kontrollpunktene. Ideell oppsetning er mellom 45 til 135 graders vinkel, og at den kan se de stedene du skal sette ut saker. Så setter du opp trefoten. Nå står vi på betong, så da bruker vi trefotkryss for å sikre stabilitet. Deretter monterer vi maskinen. Vi setter maskinen i vater innenfor 5 grader. Resten ordner maskinen selv. Dette speilet her er skikkelig nyttig. Du starter opp maskinen, og så kalibrerer den seg selv i løpet av 2 til 3 minutter. I mellomtiden fyrer vi opp T100-tabletten som kjører Windows og Trimble Feeling-programvare. Den kjører også alle mulige andre Windows-programmer som SharePoint eller Teams. Vi henter inn grunnlagsdataen som vi skal bruke for punktene våre, og alt som er prosjektert i Feeling via Trimble Connect. Dette kan du gjøre på kontoret før du drar ut mens tabletten er koblet til Wi-Fi, eller du kan sette i SIM-kort i tabletten og gjøre det i felt. Eller du kan koble tabletten til hotspot på telefonen din. Ofte har du allerede dette oppe fra dagen før, om du fortsetter arbeidet som allerede er startet.
Så går vi inn på Device og velger Trimble RI-ikonet, som vi ser ned i venstre hjørne, og vi ser at maskinen er tilgjengelig for tilkobling. Denne programvaren, altså FeelLink, fungerer både for X7 laserscanner, GNSS og til og med Spot for den som er litt interessert i andre løsninger utover totalstasjoner. Du blir da guidet gjennom oppsettet og setter inn temperatur og atmosfæretrykk. Deretter trykker du på autolevel, og maskinen vil da nivellere seg selv. Det er 2 hovedmåter å sette opp maskinen på. 1. Du kan gjøre det direkte med laser, eller 2. Du kan bruke prismestang. Vi starter med laser. Først velger vi Laser Mode oppe i hjørnet. Så går du på Device og Setup og velger første kontrollpunkt. Deretter bruker vi joysticken og navigerer maskinen mot det valgte punktet vårt i virkeligheten. Hvis punktet er langt unna, så kan vi switche til Trimble Vision, og da er man inne i kameramode. Her sånn kan man trykke i bildet, og maskinen vil da sikte seg inn på punktet du trykker på. Når vi er i senteret av vår target, så trykker vi Aim, og så skyter vi mot det. Du må sette opp mot minst 2 punkter. Men har du flere, så kan du sette opp mot de også, og velge de som gir aller best resultat. Detaljene her kan vi ta på et lite Kickstarter-kurs ved en senere anledning. Du kan også gjøre oppsetningen vi har gjort nå ved hjelp av prismestang. Sånn, da er maskinen satt opp, og du er faktisk klar for å begynne å gjøre selve jobben. Det er 2 hovedmåter å sette punkter på. Det ene er med laser. Det er veldig bra hvis du skal sette punkter i for eksempel tak eller på vegger. Eller så kan du bruke prismestang for å sette punkter på gulvet, hvor det er ting i veien og du ikke har line of sight med laseren. Det er jo noen nyanser her og ulike teknikker, og det tar vi videre på kurs. Først skal vi vise med laser, og det første du gjør er å definere toleransene vi skal bruke på dette prosjektet. Og så går du inn på tegningen og starter med å velge punktet du vil sette ut direkte i FeelLink. Og deretter så vil maskinen automatisk peke laseren dit. I FeelLink ser du da punktet som er på veggen for eksempel, er innenfor eller utenfor toleranse. Om det er OK, så markerer du punktet med for eksempel tusj eller spray. Og så går du videre til neste punkt. Det er da automatisk dokumentert at du har satt ut dette punktet korrekt. Dette kommer vi tilbake til senere når vi skal snakke litt om rapportering. Neste punktet skal vi sette ut med prismestanga. Fordi punktet vi skal sette ut er på gulvet, og laseren ikke har line of sight til punktet, så er det naturlig å ta opp prismestangen. Forskjellen er at totalstasjonen ikke peker direkte på punktet, men den guider deg til å sette stangen rett i punktet i stedet for. I tillegg er den fin til å lage merke direkte når du har funnet punktet, og det kan gi deg en fin og effektiv arbeidsflyt. Det du gjør da er at du presser prismestaven ned i betongen, og du hører klikk, og der er det markert. Maskinen trekker prismestangen med en passiv metode, altså ikke med radio, men med laser. Og dette fungerer veldig bra. Og siden du har tableten festet til prismestanga, så er det jo lett å finne riktig posisjon. Du får guiding direkte i FeelLink på hvordan du skal bevege deg for å finne riktig punkt. Når du har funnet punktet og er innenfor toleranse, så markerer du betongen, og FeelLink veileder deg automatisk til neste punkt. Nå har vi sett på hvor greit det fungerer med metodetegninger, men hva om du jobber med litt mer komplekse konstruksjoner, som for eksempel skråvegger og den slags? Da er det mye lettere å jobbe med en 3D-modell. Men det er også veldig nyttig å bruke 3D-modellen straks du skal sette ut punkter på vegger eller i tak, fordi du ser 3D-modellen på tableten og laserpunkter på veggen eller i taket, noe som gjør det veldig lett å vite at du har satt ut punktet riktig. Jeg vil understreke at 2D fungerer veldig bra, men sjekk ut dette. Det er samme prosessen som med 2D, men du åpner selvfølgelig 3D-modellen i FeelLink, og for å kunne jobbe effektivt, er det lurt å seksjonere ned modellen til det området du har tenkt å jobbe i. Deretter velger du punktet, og så setter du ut på vanlig måte. Observation stored. Det vi snakker om her er innmåling av allerede bygde konstruksjoner, og dokumentasjon og kvalitetskontroll. For eksempel så kan vi måle inn posisjonen til vegger, rør eller andre mekaniske detaljer osv. Prosessen er den samme når det gjelder oppsett av maskinen, men derfra så jobber man litt annerledes, men det ligner ganske mye. Forskjellen er at nå legger du inn nye punkter fra As-Built-konstruksjonen. Dette lagres direkte i 3D-modellen og eller i 2D-tegningen og fungerer som dokumentasjon. Du kan også ta ut målinger på forskjellen mellom prosjektert data og As-Built direkte i FeelLink. Og da er vi ferdig med jobben på byggeplassen, og vi rapporterer hva vi har gjort.
Som vi så tidligere, så sier Feelink fra når Trimble RI har satt ut et punkt. Enten du bruker laser eller prismestang. Og alt arbeidet du gjør, det lagres underveis på tableten for rapportering og dokumentasjon. Du har to muligheter. Daily Layout Summary, som lister opp data omkring kontrollpunktene, hvor mange punkter som er satt ut, hvor lang tid man har brukt, og så videre. Og så har vi Layout Deviations, som er utsetningsavvik. Alle punktene som er satt ut rapporteres i en tabell som lagres som en CSV-fil. Altså en tekstfil som er lett å importere til for eksempel Excel. Tabellen refererer til et prosjektnummer og oppgir en posisjon og en delta, altså avvik fra ideell posisjon. Her ser du da lett om punktet er innenfor eller utenfor toleranse. I tillegg så ser man jo også på tegningene på Feelink at punktet er markert enten grønt, som er innenfor toleranse, eller rødt, som er utenfor toleranse. Sånn at du har en full visuell oversikt. Toleransen satt du jo i starten når vi satte opp maskinen. Den tredje måten å dokumentere på er ved hjelp av kamera på tableten. Dette kalles Field Report og er nyttig når du vil knytte et foto og eller tekst til rapporten. Mange tar jo bilder med mobiltelefonen når de skal rapportere noen avvik eller en utfordring av en eller annen sort, men ved bruk av tableten eller til og med kamera på Trimble RI-maskinen, så kan du få rapporten bygd direkte inn i prosjektet. Kanskje er dette bare nice to have, eller kanskje er det supernyttig. Det er helt opp til deg. Fordelene med å bruke en robotisert totalstasjon er det er effektivt, og det går fort å sette ut mange punkter. Det blir også ekstremt nøyaktig utført, høy kvalitet første gang og mindre merarbeid. I tillegg dokumenterer du arbeidet fortløpende. Dette er noe mange sier er veldig nyttig med tanke på prosjektkontroll, fakturering og eventuelle diskusjoner om progresjon osv. Det er også et godt skritt opp på digitaliseringsstigen og legger grunnlaget for andre nye verdiskapende prosesser. Totalt sett kan dette være et viktig bidrag til god gjennomføring av prosjektene dine. For de som synes dette er spennende og interessant, så er det også verdt å vurdere laserscanning i tillegg. Men enda mer naturlig er det å kombinere dette med augmented reality, der du bruker tableten eller telefonen din til å se 3D-modellene direkte i felt. Ellers kan du også ta i bruk Trimble XR10 med HoloLens 2 og koble den til Trimble RI totalstasjonen, slik at du kan se alle punktene dine som du har satt ut, digitalt som hologrammer i virkeligheten. Dette er litt next step. Start med totalstasjonen og tableten først. Ta kontakt med oss, og så ser vi om dette kan være en løsning som passer for dere, eller om dere vil lene dere på tomstokken litt til. Kan jeg si det? Ja, samme. Ok.